Instruksjonsvideo av White Feather Cosmetics. Jeg har lagt en lett dagmakeup på Arnhild her, som en fint kan gjøre om til kveldsmakeup. Da skal jeg til med øynene på Arnhild. Da starter jeg med lidlock. Den skal du bruke på øyelokket. Det er for at øyenskyggen skal sitte bedre og ikke skli i løpet av dagen, så ikke du får de kantene som legger seg på øyet. Dere vil merke stor forskjell om en ikke har på sånn om en ikke har på lidlock, altså en primer på øynene. Øyenskyggen vil skli mye fortere. Jeg legger bare så lett sånn på hele øyelokket. Du kan gjerne bare liksom gå over etterpå og klappe litt forsiktig. Grunnen til at jeg gjør det, det er fordi at fingrene mine gir varme til huden, og da smelter alt mye lettere inn. Men det som er veldig viktig å huske, det er å bruke ringfingeren. Det er den svageste fingeren på hånda. Øynene er såpass sensitive at hvis den får for mye krefter på rundt øyelokkene, eller rundt øynene, så kan den fort, hvis den får for mye styrke mot øynene, så kan den fort få litt stygge merker. Så da skal vi til med øyenskygge. Nå bruker jeg en lys base som heter krem, bare for å lysne opp øyet helt til Arnhild. Den legger jeg på hele øyelokket. Men husk at dette er bare en dagmakeup, så ingen av farvene skal være veldig sterke. Og så har vi to, de ser ganske like ut, men den ene er der skimmer, og den andre er mer matt. Jeg vil ha litt skimmer, og så vil jeg jo ha litt av den matte, som er latte. Nå skal jeg fremheve enda mer av krisen her. Så da legger jeg det mørkeste. Her oppe. Og da merker jeg kanskje at jeg fullfører ikke hele øyensminka på ett øye først. Jeg går litt frem og tilbake, for det er lettere å se hvordan en da ønsker at sminka skal være. Og det som er veldig gøy med øyenskygge, det er det at den kan variere utrolig mye på hvordan man ønsker blant annet å legge og bruke farve, og man kan få veldig mange forskjellige sminker med mange farver. Legger litt skimmer på øyelokket til Arnhild helt ut i kanten her. Og
da bruker jeg en som heter Opal. En lett skimmerøyenskygge. Legger ut kanten her. Og hvis en da føler at en vil ha mer, så gjør en egentlig det samme helt på nytt. Det er litt sånn en jobber med øyenskygge. Og har en kost som en blender og blender sånn at farvene går veldig fint sammen. Kan du gjerne ta og legge litt øyenskygge under øynene. Under vippene sånn. Da vil jeg bruke en som er litt mørkere. Den heter Sandstone. Det som er veldig fint med disse øyenskyggene her, som det er skimmer i, det er veldig fint. Og det som er veldig fint med disse øyenskyggene her, det er at hvis du vil ha de enda mer metallic, så kan du fukte kosten bitte grann. Og når de er så store, så kan du gjerne ta bare litt i den ene kanten, så får du de enda mer i metall. Sånn. Da vil jeg legge, for å åpne øynene enda mer, så legger jeg Fairy Light eyeliner som du legger på våtlinja. Legger man bare helt lett. Den har vi i flere forskjellige farver. Nå skal jeg bruke den sorte, Spellbound. Da skal jeg ta, for å få enda fyldigere vipper, så løfter jeg og legger det på våtlinja. Under sånn. Triks. Det kan kanskje være litt ubehagelig, men det er så fint dette. Så bra. Så jeg har lyst til å legge litt av denne her midt i under her. Det er veldig fin skimmer i disse eyelinerene. De er så myke og lette å legge på. Ja. Så kan du etterpå også koste de litt mer. De er så myke at du kan liksom dra de litt utover. Så det. Så tar vi og legger litt mascara. Da har vi to forskjellige typer. Vi har jo enten denne som er silikonbasert, som deler vippene veldig fint, så du kan bøye den i alle retninger. Og så har du denne som gir veldig fin volum til vippene. Og det er litt sånn smak og behag, om en liker litt tykkere kost, eller om en liker litt tynnere. Jeg har lyst til å legge på den
som gir veldig fin volum på dine øyne. Og de er ikke vannfaste, for vannfast mascara kan ødelegge vippene. Har du blitt sminket mange ganger? Noen ganger. Ja. Det er veldig gøy. Da er det leppestift eller lipgloss. Nå ser vi at vi selger veldig mye leppestift, og det er veldig inn i tida. Og de leppestiftene som vi har 5 forskjellige farger, og de er veldig kremete og sitter veldig godt. Så vi prøver leppestift på det. Ja. Og så siden dette er en dagmakeup, så legger jeg ikke sånn at jeg velger en farve som er veldig fremtredende. Men denne farven synes jeg er veldig fin når jeg ser på. Den passer det veldig godt. Men du kan også bruke, nå skal jeg bruke lidlokk på leppene hos din også, for den kan du fint bruke på leppene, akkurat som øyelokket. Lett og sånn. Så var det litt mojito. Ja. Ja. Det som jeg synes er veldig fint når en har tatt på leppestift, er at en gjerne kan bruke en helt nøytral, blank lipgloss og fremheve leppene enda litt til. Så nå skal jeg legge en sånn blank lipgloss. Sugar glaze heter det. Lipglossen er en veldig høy glansfaktor. Ja, den heter sugar glaze, det er jo nesten litt sånn sukker. Veldig fine og det er masse glansskeletter. Og det er egentlig en dagmakeup.